Deilig at det blinket kom. Ja, i siste time så gikk vi gjennom mean forecast error, altså gjennomsnittlig prognosefeil. Vi fant ut at den måler hvorvidt vi underestimerer eller overestimerer. Og hvis vi har alt for mye overestimat, det vil si altså at den er alt for negativ, så havner vi under grafen, og det er et tegn på at vi har en trend, og at vi bør ta høyde for trend. Og da er det en nedadstigende trend. Dersom prognosefeilen blir alt for positiv, så underestimerer vi, og vi har en oppadgående trend. Men vi er også interessert i dette her med hvor, rett og slett, et viktig spørsmål er, hvor mye sikkerhetslager skal vi ha? Altså, sikkerhetslager er jo sånn da at for hver gang vi kommer til neste punkt, så bør vi ha høyde for feilen, sant? Så hvis vi ser her, så hvis vi hadde observert 26 her nå i sjette periode, så hadde vi bommet på 2,7. Ikke sant? Enig? 2,7. 2700 Pepsi Max-flasker har vi bommet på. Da bør vi ha del i som et sikkerhetslager, enig? Det må være en sikring. At da burde vi helst ha 2700 i sikkerhetslager. Sant? Hvis vi tenker sånn nå på alle punkter nå, så ser du at her er sikkerhetslagret så høyt, her er sikkerhetslagret så høyt, og samme. Og ser dere at sikkerhetslagret det endrer seg fra punkt til punkt. Så vi er da ute etter gjennomsnittlig. Sant? Men da kan vi ikke la punktene utradere hverandre. Sant? Vi kan ikke summere pluss minus hele tiden. Vi må bare summere den faktiske feilen. Sant? Og det er det nye målet som kalles for mean absolute deviation, eller på norsk gjennomsnittlig avvik. Og da tar vi, som vi ser, absoluttverdien, altså vi tar den positive verdien til enhver tid, og summerer den. Den kalles MAD. Og er også et gjennomsnitt, men nå passer vi på, som sagt, å summere de positive verdiene hele tiden. Så vi har feilleddet som før, men tar absoluttverdien, og det skrives med to strek. Summerer over observasjonene, og deler med en antall observasjoner. Så la oss regne ut den nå for caset vårt. Da må vi igjen spesifisere hvilken prognose vi ser på. Og det er eksponentiell glatting med 0,2 som parameter. Først så har vi 0. Pluss samme regler, 24 minus 23,2 pluss 23,2 absoluttverdien av 22 minus 22,3, det skal egentlig være absoluttverdi her også, så. Pluss absoluttverdien av 30 minus 28,5, pluss absoluttverdien av 22 minus 23,3. Og deler på 5 som er antall observasjoner.
Da får vi kun positive ledd. Enig? Så nå summerer vi de faktiske feilene. Vi, vi ser ikke på om det er underestimat eller overestimat, vi bare måler lengden på feilen. Her får vi 0,8 pluss 0,3 pluss 1,5 pluss 1,3. Så legg merke til det at det som egentlig bare skjedde i forhold til MFE, det var at vi bare tok der det var negativt, så tar vi bare pluss her nå. Det er eneste forskjell. Men det har en ganske stor effekt på selve tallet som vi får. Det er på 5. 3,9 på 5. Så nå kommer det viktige her. Tolkningen av det tallet der er helt annerledes enn tolkningen for MFE. Så MAD får samme eller 0,78. Og hvordan kan vi bruke det tallet der nå? Jo, det tallet her sier at vi bommer i gjennomsnitt, gjennomsnitt 0,78 for hver prognose. Prognostisert verdi. Dette tallet kan vi benytte som tall på sikkerhetslager. Ikke sant? For nå har vi et gjennomsnittlig tall på hvor mange Pepsi-flasker vi bommer med i gjennomsnitt til enhver tid. Fra en periode til en annen. Og selv om vi bommer litt mer en gang og litt mindre en annen gang, så er dette et godt tall på hva vi bør ha i sikkerhet. Brukes for sikkerhetslagring. Når vi kommer til MPS-modulen, altså master produksjonsplanlegging, og vi begynner å se på EOQ-modellen for lager og produksjon, for eksempel, så kommer dette her tilbake igjen. Hva skal vi ha i sikkerhetslager? Da får vi gjerne gitt prognoser, og vi har også oppgitt MAD-feilen. Den kommer fra modulen for demand management, som vi da benytter på det, i den modulen. Det er et siste mål vi også har. Det kalles MSE. Og står for mean squared error. Det var mange feilledd. Det er lett å bli forvirret her. Det er jeg klar over. Derfor er det veldig viktig å ha tolkninger bak hvert enkelt type feil
estimat. Kontroll på det. Og denne her er kanskje den som er mest komplisert. Kalles for mean squared error. Som er da lik. Vi tar igjen summen av feilledder over tidsperioden vår. Men vi tar dem i annen. Så vi tar hvert feilledd litt ekstra. Ikke sant? Vi opphøyer feilledd i annen. Og så deler vi på n. Og det er dette målet vi bruker for å vurdere en prognose mot en annen prognose. For nå har de sett på samme prognose til enhver tid, ser dere? Men la oss nå si at de ønsker å vurdere om eksponentiell glatting med 0,2 er bedre enn eksponentiell glatting med 0,8. Og da sier de bedre med hensyn på hva? Hvilket måltall? Jo, da bruker vi å velge MSE. Og årsaken til det er at MSE er et avstandsmål. Det er et mål på avstand. Det er et mål avstand mellom to sett. Av punkter. Så dere kan tenke dere at vi har alle punktene x1, x2, x3, x4 og x5. Det måler observasjonene våre. Sant? Kall den for bare x. Vektoren av x1, x2, x3, x4 og x5. Og så har vi det samme for prognosene våre. Vektoren av alle prognosene våre. Det er prognosene. MSE forteller oss i prinsippet hvor langt ifra er den mengden av punkter. Litt komplisert, men hvis man tenker romgeometri nå, så forstår man det lett. Så her har vi Z, Y og X. Okay? Et forsøk på å tegne et koordinatsystem med tre akser. Ikke sant? Vi er i rommet. Så hvis de lager to punkter her nå, to punkter A og B i rommet. Hopp. Se ut etter å finne hva er lengden mellom de to punktene. Et eksempel. Hva er lengden mellom meg og klokka? Ikke sant? Noen som vet hvordan man regner ut det? Jo, vi tar x-koordinaten, y-koordinaten, og z-koordinaten, og opphøyer dem i annen, og tar kvadratrota, hvor man får det fra Pythagoras ligning. Så avstand L mellom A og B er gjerne lik sånn som dette. XA minus XB er annen, pluss YA minus YB er annen, pluss Z A minus Z, B an. Dette er den faktiske lengden mellom to punkter i et rom. Legg nå merke til at vi opphøyer dette her i an. Ser dere det? Vel, det er akkurat det vi gjør her også. Vi opphøyer feilene i an fordi at vi vet at det er lengdebegrepet.
Det er avstanden mellom disse punktene her. Så det var bare en analogi for å forstå litt hvorfor man opphøyer feilen i annen når man skal se på vurdere to forskjellige prognoser opp mot hverandre. For da sjekker vi på hvor god prognoser er på datasettet vårt. Og når man gjør dette her, så bruker man ofte lange datasett. Altså nå er det, da er det veldig kjekt å ha så langt datasett som mulig. Så i det tilfellet her så er det egentlig litt for lite. Vi skulle gjerne da hatt kanskje 6, la oss si 50 uker her da, et hele fjoråret. Så kunne vi regnet ut MSE på hele fjoråret, brukt alle de 52 punktene, og regnet ut avstanden mellom dem og de prognostiserte verdiene med glattingsparameter 0,2 eller 0,8. Den av de som da får lavest verdi, er den som er nærmest settet. Og det er dermed da den prognosen som vinner. Når dere kommer til statistikk nå, så kommer det også et begrep om regresjonsanalyse. I regresjonsanalyse så er vi også ute etter modellparametere på samme høyde som tettet her. Men da er vi ute etter stigningstall og nullpunkt. For å finne de beste stigningstallene og nullpunkt, så bruker man igjen MSC for å finne det. Vi finner med andre ord de parametrene som minimerer den feilen der. Minimerer avstanden mellom prognoser og punktene. Okay. Vi skal ikke regne på den der. Men jeg vil gjerne at dere vet hva MSE brukes til. Den brukes for eksempel til å bestemme optimale modellparametre. For eksempel, finn glattingsparameteren som gir minst mean squared error. Det er neppe 0,2 og det er neppe 0,8. Kanskje 0,65321. Og det er da et middel for å finne den absolutt beste prognosen. Ok. Vi skal ikke regne på det som sagt. Vi skal bare vite hva mean squared error brukes til. Da har vi kommet til neste forelesning. Og vi skal se på trend. Trend er noe som forekommer hele tiden. Og hittil har vi ikke sett på det. Så da blir det et helt nytt case. Det blir ikke så nytt, men det blir nye tall. Bare spør hvis det er noe dere lurer på. Ikke vær blyg med slikt. Så la oss se på et nytt case. Det er Oskar Sylte igjen. Men han har lyst til å prognostisere noe helt annet enn det vi har hittil prognostisert. Så i fjor lanserte de Jolly Ananas. Dere har ikke smakt den, men den finnes. I hvert fall i mine tanker. Så vi antar at de lanserte en ny type i januar i fjor. Og så ønsker vi nå da å prognostisere salget for 2015 på kvartalsnivå. Så vi er på aggregert nivå, sant? Så vi ønsker retningslinjer for hvor mye vi produserer i hvert kvartal. Vi har da 2014 som datasett. Jolly Ananas. Så første kvartal
Andre kvartal. Tredje kvartal. Og fjerde kvartal. Og igjen ser jeg antall tusen. Salg i tusen. Så det 5000 jolly ananas i første kvartal. 12. I andre kvartal. 15. I tredje kvartal. Og 22. I fjerde kvartal. Når man har et nytt produkt, hva forventer man da? Når jeg selger et nytt produkt, forventer jeg, hvordan forventer jeg liksom utviklingen skal være? Stigende, ja. Så her er det allerede når vi hører nye produkt, er veldig ofte koblet mot trender. Sant? Nye lanseringer. Jo, for at man har en stigning i produktet, sant? Etter hvert som man markedsfører det. Folk smaker det og synes det var godt. Men vi tar ikke antakelse her. Hva skal vi gjøre nå? Absolutt første ledd i det å lage prognose. Vi må se mønsteret, sant? Så la oss tegne det opp. Og vi skal jo lage, vi skal lage prognose for 2015 på kvartal, så vi trenger 8 punkter. Vi trenger 8 punkter langs x-aksen for 8 kvartal. Ikke sant? For de 4 vi har, og for de 4 vi kommer til å ha. To, tre, fire, fem, seks, sju, åtte. Og da har jeg lært at jeg skal skrive hva som er langs x-aksen, og skal skrive her da antall ananas. Vi opererer fra 5, 12, 15 og til 22. Så la oss begynne med 5 der da. 10, 15, 20, 25, 30. Og la oss tegne av punktene her. Så på første kvartal så har vi 5000. På andre kvartal så hadde vi 12, så da steg det ganske bra. I tredje kvartal så var ikke stigningen så voldsom. Vi var bare opp til 15. Så den flata litt. For da kom sommeren inn, og da vil folk ha ekte ananas. Og så kommer fjerde kvartalet på 22 jula igjen. Det er en jolly. Der. Så her har vi sånn cirka tallet. Her ser vi stigningen. Nå kunne vi ha bare kjørt på med en eksponensiell glatting, men da vet vi hva som hadde skjedd, sant? Vi hadde underestimert, sant? Vi hadde havnet langt under grafen. Når man underestimerer, hva skjer da? Da produserer vi alt for lite i forhold til etterspørselen, sant? Og vi får stockout. Blir tomt på butikkene. Kundene kommer, får ikke kjøpt jolly-ananas. Så her er det så åpenbart at vi trenger ikke å regne ut eksponensiell glatting og MFE for å se at det er en trend. Vi ser at det er en trend. Så det store spørsmålet her er da, la oss gjette da. Det er jo lov det også.
Prognose betyr bruk all tilgjengelig info, sant? Så hvis vi skulle ha... Husker dere hvordan vi gjorde det når vi hadde eksponensiell glatting? Da tok vi... La oss ta random walk. Siste punkt. X5 hatt er lik X4. Siste punkt. Da er vi i en situasjon hvor vi bare lar... Vi bare går her. Så da bruker vi de fire der. Sånn var det vi holdt på når vi estimerte en situasjon uten trend, sant? Tok den konstante verdien, husker vi det? Er dette hensiktsmessig her? Nei. Nå ønsker vi jo å følge kurva, sant? Så vi ønsker at punktene går oppover her, i stedet for. Ok? Og så videre oppover. Enig? Så hvis jeg klarer å finne stigningstallet her, hvis jeg klarer å finne den høyden der, når jeg da går ett tag videre, så tar jeg bare og kaller den for T. Den høyden der. Hva bør den her være da? Hvis den er T. Når vi går to perioder videre, da bør vi gå 2T opp, enig? For T representerer bare det ekstra leddet som vi burde ha tatt med her på grunn av at vi har trend, enig? Så da burde det være 2T her. Og her da? Ja, nå kommer vi oppi her. 3T. Og her 4T. Enig? Så hvis vi finner den T-faktoren der, så er vi akkurat der vi trenger å være. For da kan vi regne ut prognoser som vanlig, men ta høyde for at vi skal justere en faktor T opp for hver periode vi går til høyre. Og det er det som er tanken bak metoden vi skal lære nå. Som kalles gjerne Holt Winters. Metode, også kalt eksponentiell glatting med trend. Men legg merke til hvor mange størrelser har vi nødt til å beregne nå? Når vi hadde eksponensiell glatting, så måtte vi beregne det nivået her, sant? Det er nivået. Men nå skal vi regne enda en ting. Vi skal regne stigninger i tillegg. Så vi har to ting vi skal regne ut, enig? Vi skal regne ut nivået pluss stigning. I eksponensiell glatting så hadde vi en parameter teta som glatte ut nivåforskjellene. Nå må vi også ha en parameter som glatte ut forskjellene i stigningstall fra ett punkt til et annet. Så nå får vi en familie med to glattingsparametre, og ikke én. Og det er jo den faktoren som gjør at den metoden her er hakket mer komplisert, selvfølgelig, enn vanlig eksponensiell glatting. Men den bygger på eksponensiell glatting. Så vi ser igjen begge
Begge størrelsene beregnes ved hjelp av eksponentiell glatting. Når jeg sier begge størrelsene, så mener jeg da selvfølgelig x hatt som den ene størrelsen, pluss t som er da faktoren for stigningen. Så la oss det som er tanken da, la oss vi skriver bare Holt Winters, sånn sånn, HV, med theta og kall det beta. Theta og beta, siden det rimer bra. Hvor theta er den samme thetaen som vi alltid har hatt, den estimerer glatting på nivåen, x-nivåen. Mens betaen er en ny parameter som glatter ut stigningstallet fra et punkt til et annet. Theta, glattingsparameter. Den her. Og den. Glattingsparameter for nivå, mens beta er glattingsparameter for stigning, eller trend da. Trendfaktoren kalles det også. Og la oss nå begynne på første punkt, sånn som vi gjorde når vi hadde eksponentiell glatting. Det er en stegvis prosedyre, akkurat samme som eksponentiell glatting. Og den forstås absolutt enklest når man tar steg for steg gjennom algoritmen. Så hvis vi skal måle en stigning, en økning fra en til en annen, så må vi ha to punkter, ok? Det nytter ikke bare med ett. Så når vi skal initielt starte nå, så må vi bruke to av punktene våre, og ikke bare ett. For vi må ha et estimat for stigningen i tillegg. Så hvis vi begynner her nå, så sier vi at x1, men også stigning 1, som er t for, det heter, jeg sier stigning eller trend, betyr akkurat samme, akkurat samme mening med det. Og ordet t kommer av at det, vi kaller det for trend, ok? Det er derfor vi bruker bokstaven t der. Og vi skal lage prognoser for nivået x, men også for trenden t. Den er samme som før, x1. Men hva er trenden for noe? Hva føler dere trenden ved, ja, nei, ikke ved 1, men ved 2? For vi har ingen trend ved punkt 1, vi har kun trend ved punkt 2. For det er først da vi har en økning, er dere enige? Der har vi trend 2. Initielt sett så er det bare økninger fra en til en annen, sant? I forhold til vanlig eksponensiell glatting, hvor vi bare sier at vi starter her nå, så sier vi nå at vi tar med trenden hatt. Og det er da differensen. Så vi må ha også x2 hatt da, er lik x2. Så da, trenden er da differensen mellom x2 hatt og x1 hatt. Hvor x1 hatt er dem er da sammenfallende her. x1, x2 hatt.
Så det initielle punktet tar med seg to punkter når vi starter rutiner for trend. Og det må vi, for at vi må ha en differanse mellom punktene. Så nå er vi altså kommet til at vi starter her. Her starter vi. Vi starter ikke der. Det punktet bruker vi bare for å regne ut trenden. Så kommer da spørsmålet. Hva skal X3 være? Hva skal X3 være? Neste punkt. Så vi... Sånn. Her er vi enige. Vi er på X2. Vi skal nå gå til X3. Vel, vi har jo X3 selv. Så vi har jo en observasjon X3 her. Ikke sant? Men vi kan nå regne ut den prognostiserte X3-verdien vi hadde fått. Ikke sant? Og før så tok vi bare X2 og lempa den bort dit, enig? Men nå så må vi ta høyde for trenden som vi har. Ikke sant? Så når vi spaserte bort hit nå, så må vi huske å spasere opp også. For vi er i en trendsituasjon, sant? Det er sånn vi vil ha prognostisert. Hvis vi står i det punktet her, hva blir neste prognose? Først tar vi nivået, så tar vi trenden, husker vi? Det var det vi startet med, det var det vi ble enige om først, sant? Litt bort, men også litt opp. Det er akkurat det vi gjør nå. Forstår dere dette punktet, så har dere forstått algoritmer. Så, hvor høyt opp må vi gå nå? Når skal jeg stoppe? Jo, når jeg har gått T2, som er trenden som jeg har estimert så langt, sant? Så nå går jeg T2 opp her. Henne? Og det punktet der da, er da X2-hatt. Pluss trendelementet vårt, enig? Som vi har estimert. Her er vi nå. Og så gjennomfører vi eksponensiell glatting, som vi alltid har gjort. Det betyr, nå er vi da, her er punktet som vi har observert, her er den nye, ja, her er det nye punktet, mens her er det prognostiserte punktet. Og nå bruker vi theta lik 1, eller theta lik 0 der. Og så den faktiske prognosen kommer mellom de to grønne punktene der, som vanlig. Så den eneste justeringen vi har gjort er at vi har tatt et lite steg opp for å ta høyde for trenden, ellers er det akkurat samme prosedyrer som eksponensiell glatting. Så, hvordan ser det ut? Vi tar theta gange det prognostiserte nivået vårt, og det er da x hat 2 pluss trenden vår. Ikke sant? Pluss trendelementet. Og så jevner vi ut det igjen med den faktiske observasjonen som før X3. Så det er alltid likt her, bortsett fra det trendelementet. Sant? Så la oss regne ut den. Vi har ikke satt noen theta eller verdi på theta. Så la oss ta en verdi på theta. Si at den er 0,2. Ok? Det er bare et sånt valg som vi gjør, men vi sier at den er 0,2, med andre ord han hopper ganske etter, som så før. Da får vi 0,2 gange.
Da må vi sette disse verdiene her. X2 er lik 12. Mens trenden var 12 minus 7. Nei, 12 minus 5 mener jeg, som er 7. Ok? Sant? Differensen mellom de to der er den initielle trenden vår. Det er den økningen vi har helt starten. Så nå får vi altså X2 som er 12, pluss trendelementet som er 7, det hadde vært prognoser i det punktet, pluss 0,8 ganger det nye elementet som er 15. Da får vi 0,2 ganger 19, pluss 0,8 ganger 15. Vi hadde regnet dem ut. Noe som har det tallet, 0,2 ganger 19. 3,8 er lik 3,8 pluss 12, som er lik 15,8. Så da har vi regnet ut det nye punktet vårt, tatt høyde for trend. Og legg nå da merke til at vi havner her oppe, ikke sant? Og ikke her nede som vi ellers hadde havnet. Sant? Så nå følger vi trenden på grunn av det ekstra trendleddet. Og hvis vi skal tegne, det ble da 15,8. Og legg merke til at da havner vi mellom her, sant? Her havner vi. Sånn. Og følge litt av trenden. Så kommer et lite punkt her. Hva med trendfaktorene? Har trendfaktoren endret seg nå? Er stigningen nå annerledes enn i forhold til det den var første gang? Synes dere? Selve stigningen? Ja, altså stigningen endrer seg for hvert punkt. Så vi må oppdatere trendfaktoren i tillegg. Vi må oppdatere den T-en der. Og så må vi gjøre det i samme ånd som i eksponensiell glatting, nemlig ha feilkorrigering. Vi må veie opp fra det vi fant mot det vi hadde. Ok? Så vi har altså gammel trend, og så har vi en ny trend. Men hva er da den nye trenden, synes dere? Nye trenden. Må være avstanden mellom den nye prognosen og den gamle prognosen. Så hvis vi skal se noe, så vi må også oppdatere trenden, som da vi tar med oss i algoritmer. Og det er nå vi trenger en ny glattingsparameter, sant? For vi kan ikke bruke, altså, ja, vi kan jo bruke samme verdi, men det er sin egen glattingsparameter. Vi har ikke nødt til å bruke samme verdi. Dog jeg har brukt samme verdi. Så hvis vi setter beta lik 0,2 nå, så var det glattingsparameteren for stigning av trenden. Så da er det beta gange den trenden vi hadde, som var T2-hatt. Enig? Pluss den veide mot en beta
Så det er det samme prinsippet på glattinga, sant? Vi veier opp endringer. Men hva skal vi ha her? Jo, vi skal ha differansen mellom ny prognose og gammel prognose. Hva er den nye prognosen? Den har vi nettopp regnet ut der, enig? Det er den nye prognosen. Hva var den gamle prognosen da? Det var X2. Da følger vi samme tankegang som det vi gjorde når vi startet initielt, nemlig differansen mellom nivåene. Vel, vi gjør akkurat det samme her. Vi tar differansen mellom nivåene, men for de prognostiserte verdiene. Hatt, sånn. Setter vi inn for beta nå, så får vi 0,2 der. Ganger T2, som var 7, pluss 0,8. Og så må vi regne ut differansen. 15,8. Minus, hva var X2 for noe? Det var 12. Jeg får 2,04. Kan hende jeg regner feil. Skal gå over. Så da har vi gått ett steg videre, men vi må hele tiden, som sagt, ta høyde for både nivå og trend. Ikke sant? Og de to må vi oppdatere hver gang. Det er ikke like lett å tegne opp trend-elementet på grafen. Sant? Dere ser hvordan jeg liksom grafisk begrunner hva som skjer når vi går oppover her. For nivået så er det greit, men for trenden så er det ikke, du vil bare forkludre grafen. Så den må vi bare ta formelmessig med at man vekter mellom gammel prognose og ny prognose. Vektingen medfører at vi korrigerer litt for feil. Og det er en veldig god egenskap med eksponensiell glatting, det at den er hele tiden selvkorrigerende når vi går fremover. Er det litt for mye, så korrigerer han for det. Er det litt for lite, så korrigerer han for det. Hele veien oppover. Og det denne, i hvilken grad han korrigerer, det er avhengig av tettaen. Sant? Høy tetta, så fjerner han alt. Mens er det lav tetta, så korrigerer han ganske mye. Følger feilene. Da tar vi en pauseserie, det trenger vi. Og så fortsetter vi videre med å regne ut siste punkt i neste time. Er det heftig, eller?